London. Antagelig skal vi bare følge hele helgen. Antageligvis, det er garantert. Høy, sannsynlig. Pass. Ta med reiseleder nummer to, man bare fucker opp. Ja, man bare... Jamie Oliver Gardermoen, god mat, enda bedre service. Hva er det? Jeg støtter på takk. Ja. 6 stykker på tur, det er kanskje blitt helvete, men det kommer også å bli kjempemoro. Greia er at Van egentlig har gledet seg i lang tid for å sove på samme rom som meg i England. Og nå så er det blitt litt i tvil, da. Så kan han det bli bai i stedet for. Nei, det blir ikke sånn som er bai. Han er ferdig. Jeg er den eneste som er normal her. Alle de andre er... Ja, det sier du er normal, liksom. Det eneste er poteten. Nå er vi nødt til. Det er det som blir syk. Det er det som blir syk. Det er det som blir syk. Har du så faktus? Fucking day! What up? Den byen her kommer til å være så glad når vi drar herfra. Skal vi det her i London? Ja. Det blir bra, altså. Jeg gleder meg. Jeg blir bra. Du liker altså råd også, det. Det er litt dyrt. Det er dyrt by, men det går bra. Da. Men du er dyrt. Hvor lenge skal vi holde ut, liksom? Hvertfall til mandag. Da skal vi sove hele tirsdag. Nå er jeg fornøyd. Endelig London. Gleder ut mat. Nå har jeg fått mat, da er jeg fornøyd. Welcome to the UK. Yo, yo, what's up, boy? You know me? Yeah! Boy! Etter å ha gått rundt i byen nå i snart 3 kvarter, føles det som, så mistenker jeg at Amir kanskje har tatt på seg rollen som sånn satsinstruktør. Hvor lenge har jeg gått nå? Hæ? Halvtime? Ja. Hva
your time. The taxi driver, we're not able to find this place, so we walk around so many times. Oh my gosh. Yeah. Hey, this room is for mine and the fucking dog. Fuck off.